lenge slitt med vonde muskler i kroppen min, og derfor valgte jeg å komme hit til Studio Figura og prøve denne metoden. Jeg har 10 behandlinger, og etter 10 behandlinger sliter jeg ikke lenger med vonde muskler, og jeg kan påstå å si at jeg synes jeg har fått mye finere linjer på hele kroppen min, og jeg anbefaler deg videre til alle dere andre der ute som har lyst til å prøve.